Jo, alltid vært så veldig mot Frp-politikk. Det, det, det er bare det. Men det er jeg jo ennå. Man er... må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger. vel? Jo, men altså, Du kommer jo ikke bort fra at han har representert et parti som tiltrekker seg mennesker med rasistiske holdninger. Du kan ikke det. Men han er jo ikke rasist selv. Nei, han er ikke rasist selv, nei. Nei, det, det sa du akkurat. Han er ikke rasist selv. Men han godtar at folk som stemmer på han er det. De har jo gått mer og mer mot midten, de òg. Du sitter og forsvarer Frp. Man må jo kunne snakke med de man er uenig med. altså... Det blir jo ikke noe dialog hvis man bare unngår folk man ikke liker. Nei, men man må ikke bli sammen med dem for det.